neste innlegget, det illustrerer litt hvorfor det handler om matsystemet. Altså det er på en måte langt mer bare det som skjer på Bondegården. Mette Nyre Havre er neste innleder. Hun er en inspirator og motivator for veldig mange som har hørt henne snakke om matsvinn. Og hun var den som fikk kumeieriene til å være først ut med å endre datostemplingen fra best før til best før, men ikke dårlig etter. Og nå reiser hun land og strand rundt og holder foredrag, og man leser på avisen, ser på God Morgen TV og alle sånne kanaler. Og vi er veldig glad for at hun vil komme her i dag, så vær så god, Mette Nygaard Havre. Tusen takk. Vi ser med Lina. Ja. Yes. Veldig, veldig kjekt å være her. Det var veldig hyggelig å være med og bidra til denne rapporten, fordi at jeg er jo representanten fra forbrukerne. Og det her er meg, mine to barn, Oskar på 9 og Mathilde på 12. Og vi har rett og slett startet en folkebevegelse, og jeg sier vi, for dette er noe som vi har gjort sammen hjemme i familien. Det som jeg ser nå da, det er jo at folk ønsker, ser jeg? Det er ikke lyd. Ikke lyd? Da, nå er det lyd, ikke? Bare skru opp lyd. Da har det kommet nå. Den er på. Den er på, ja. Det som vi prøver å gjøre da, det er jo rett og slett å få folk til å bli matredde. Så det er litt stikkordet egentlig for dagen mitt. Det som jeg ser nå når vi er ute og snakker mye om det her med matsvinn, det er at folk ønsker å være med og gjøre en endring. Folk ønsker å være med og bidra. Men dette med klima og miljø, det går veldig høyt over hodet på mange. Så det er mer sånn, hva kan jeg gjøre i min hverdag? Hva skjer når forbrukerne blir matreddere? For det er det som faktisk holder på til å skje nå. Det er jo at vi bevisst eller ubevisst som forbruker klarer faktisk å skape en disruptiv innovasjon. Og det er ganske gøy, så kommer vi tilbake til det. Det er nå en økende trend med fokus på å spise opp maten. Og det gir lavere vekst på matbutikkene. Det betyr at det må endringer til. Hva skjer da? Jo, bransjen må jo lytte mer til kundene. De må starte med nye miljøvennlige tiltak som vi som kunder og forbrukere liker. Bli mer forbrukerorientert. Jeg har satt opp kumeieriene, for det er noen som virkelig hører på forbrukerne. Så er det de. Jeg kommer litt tilbake til det også. Jeg har nå startet et selskap. Nå var det bedre lyd. Det har jeg også. Jeg har nå startet et eget selskap som heter Grønne Verdier. Der jeg rett og slett er rundt nå i bedrifter, skoler, pensjonistgrupper, overalt der jeg kan, for å spre budskapet om at hvis vi skal klare å redusere matsvinnet, så må hver og enkelt være med. Min bakgrunn er som kommunikasjonssjef i BIR, renovasjonsselskapet BIR. Jeg er veldig glad for at den nye kommunikasjonssjefen Eva, hun sitter her i dag. Jeg så jo her med egne øyne hvor mye mat hver og en av oss kaster. Så jeg har en liten filmsnutt som min tidligere kollega Beatus også sitter her og lager. Så jeg skal se om vi får lyd på den. Det er rett og slett fra en plukkanalyse som vi gjorde i BIR i fjor. Der er det ingen lyd. Da har vi den årlige plukkanalysen i renovasjonsselskapet BIR. Og det er jo sånn at hver en av oss kaster rundt 42 kilo med spisbar mat. Så nå plukker vi ut både nyttbar og spisbar mat og ikke spisbar mat, som mer skal og skrell. Men vi finner jo mye da. En del pakker med laks for eksempel. Denne her har gått ut på dato, og da spiser vi også litt inn. En del laks med fine poteter. Eple. Helt fint. Der er en del brødmat, og så har vi konsulenter. Der er til og med vi funnet i dag en del kremfløte. Og så er det enorme mengder med kaffegrut. Det er tydelig at folk drikker mye kaffe. Så dette skulle vært et bruksområde for i Norge. Og så har vi funnet gulrøtter, og de her skjært opp, helt fine. Altså de er sprø og fine når du knekker dem. Nesten så har vi lyst til å spise dem, men det gjør vi selvsagt ikke når vi står her og har plukkanalyse. Men jeg lurer jo alltid på, hvorfor kaster folk sånne ting? De er jo super å ha med seg i en lunsjboks, for eksempel. Dagen etter du har hatt til middag og ikke klart å spise dem opp. Så vi må tenke oss om å bli flinkere til å spise opp mat. Altså, dette gjorde noen ting med meg. Å stå der og gå gjennom en sånn plukkanalyse og se på all den spisbare maten. Jeg bare kjente at dette kan ikke fortsette.
Derfor valgte jeg å starte for meg selv og faktisk ha mye fokus på dette med matsvinn. Det som vi også så når jeg var i BIR, det var jo det at matavfallet var jo største mengden ut av det som ble kastet i sammensetning av husholdningsavfallet. Og det er klart at da må vi gjøre noe. Jeg tenkte at den hadde vært på tavlen 100 ganger før meg i dag, det har han jo ikke. Men det er jo FNs bærekraftsmål, så er det overordnet for alt det vi holder på med. Og punkt 12 sier jo at Norge forplikter seg til at vi skal halvere matsvinnet innen 2030. Og skal vi klare det, så må hele verdikjeden for mat være med og gjøre noen ting. Og jeg tenker sånn, altså etter denne plukkanalysen så kjente jeg bare, ok, hvis du faktisk vil redde verden, så må du gjøre noen ting med deg selv. Vi begynte hjemme på vårt eget kjøkken for å se hva vi kunne gjøre der. Begynte å spre det ut på Facebook, spis opp maten, som en side heter der. Vi har på Instagram, og det som er gøy der nå, har jeg faktisk 40 000 følgere. 40 000 som er interessert i å redusere sitt eget matsvinn, som kommer med gode forslag, ideer til hva man kan gjøre. Blant annet så hadde jeg en her, sant? Restemat var ikke spesielt populært i familien vår, så vi døpte det om til pappamat kun for pappa, og da økte interessen betydelig. Og det er noe med det, sant? At du faktisk kan være med og motivere folk da, til å ta et ansvar hjemme. Og så burde det være superenkelt. Men det er faktisk sånn at vi kaster så mye mat i Norge i dag, at vi kunne ha mettet 800 000 mager. Og når vi da har hørt på alle foredragene før meg i dag, så sier det seg selv at vi er nødt til å gjøre noen ting. Jeg har skrevet masse debattinnlegg, litt også på det der med hvordan kan... Det var en som snakket her om at hvis ikke vi får forbrukerne med oss, så klarer vi heller ikke å endre noen ting. Men det er klart at det her var rett og slett, kjære dagligvarerbutikker, vi liker at dere har priset ned mat så nærmest til dato. Og vi tåler faktisk at det ikke er ferskt brød om kvelden. For det er noen ting med at dagligvarerbutikkene må også tørre å ikke ha det store utvalget etter klokken 9 om kvelden. Men det tør de ikke akkurat nå. For de er livredde for at jeg da som forbruker kommer inn på butikken, og så har de ikke det brødet som jeg vil ha, og da går jeg på en annen butikk. Så her må vi forbrukere og produsentene og dagligvarene, vi må faktisk jobbe sammen. Så det ble sagt så utfordret jeg Kumeierien og Tine Meierier, det er 2 år siden nå, til å endre datoen. For det vi så det var at forbrukerne trenger mer informasjon om, kan vi spise disse produktene som faktisk har gått forbi dato? Kan vi lage noen ting ut av melken hvis den har blitt sur? Kumeieriene, de tok utfordringen med en gang, sa at dette vil vi få til. Tine Meierier sendte meg kjempefine bærekraftsrapporter om alt de gjorde allerede. Men de ble i grunn litt presset da, til å endre på datomerkingen de og mot slutten av året i fjor. Og mange flere produsenter er nå med, og nå har faktisk dagligvarebransjen gått sammen selv om en felles merking, som sier best før, ofte, god etter. Så det, nå blir det litt begge deler da. Noen holder på ikke dårlig etter, og den må jeg ærlig si at det er den jeg liker best. For noen uker siden så var vi også på en dokumentar på Spiegel-TV på Tyskland, sammen med Bent Myrdal fra Kumeieriene, sammen med også noen andre tyske som gjør en del gode ting for å redusere matsvinn. Men jeg synes det var veldig kult at det stod grunder, jeg tenker sånn grunderinne, jeg synes det var en helt fantastisk titel da. Men det vi gjør hjemme på vårt kjøkken kan faktisk være med og motivere utrolig mange der ute til å være med og gjøre en endring hjemme hos deg. For det, skal du være med og gjøre noen ting for klima og miljø, så er det dette her med mat så du virkelig enkelt kan bidra og gjøre noe. Det som er det gøye nå da, det er jo disse oppslagene. Det er ferd med å skje noe positivt med matsvinn i husholdningene. Og det merkes, sier administrerende direktør i Coop Midt-Norge. Mindre matkasting er med på å dempe veksten i dagligvaremarkedet. Og da begynner det faktisk, å skje noe. Er det noen som har hoppet på en kanal nå? Ja. Det som han også sa her, som jeg synes var utrolig viktig, det var jo når man er blitt flinkere til å spise opp maten som handles inn. Altså, de ser faktisk det i dagligvarebutikkene. Vanligvis så øker salget i dagligvarebutikkene med 3% hvert år. I 2017 fra 2016 så økte det bare med 1,5%. Det betyr at det er en endring. Folk handler ikke like mye mat som før. Fordi butikkene selv tror at folk er blitt flinkere til å spise opp maten. Her gjør jo Matvett en kjempestor jobb, som er bransjeorganisasjonen, som har fått til en bransjeavtale med 60 virksomheter som har skrevet under.
fordi at de skal halvere matsvinnet sitt innen 2030. Nå diskuteres en matkastelov fordi at vi har fått dette med matsvinn på agendaen. Så blir det også mye mer interessant for politikerne å diskutere det. Jeg har mye som jeg kan si om matkastelov. Jeg har diskutert den også med Olav som sitter bak her som leder matsentralen i Bergen. Og jeg tenker jo at skal vi ha en matkastelov, så er det første de må se på er langt bak i verdikjeden. For mitt spørsmål er jo, har vi, jeg vet nesten ikke om jeg tør å si det, men har vi for mange bønder i Norge? Produserer vi for mye mat? Klarer ikke vi spise opp den maten som vi lager? Eller importerer vi for mye mat? For det er et eller annet bak i systemet der som ikke er riktig, når butikkene har så mye mat som de ikke klarer faktisk å selge ut. Så jeg tenker det blir en spennende debatt med matkasteloven. Når vi snakker om mat, så må vi også snakke om emballasje, for det også kommer jo inn om dette med klima og miljø. Det er sånn at hvert eneste minutt så havner 15 tonn med plast i havet. Og ja, vi har utrolig gode ordninger i Norge på å samle inn igjen plasten og på å gjenvinne den. Men jeg blir, unnskyld meg, men jeg blir forbannet når jeg kommer på butikken, og så ser jeg kokosnøtten som er pakket inn i et plastveger med plast rundt. Altså, da blir jeg så provosert at det røyker ut ørene på meg. Det fine nå da, når jeg har fått 40 000 som er i denne folkebevegelsen, det er at vi begynner faktisk å få en stemme. Og vi begynner å få en makt, så da går det an å gi beskjed. Da kan vi gi beskjed til butikken at det der finner vi oss faktisk ikke i. Sammen når det kommer at de importerer Fuji-epler fra Kina, og så ligger hvert eneste eple inne i en plastsokk. Altså, da, det rakner jo nesten for meg. Men ikke bare for meg, for utrolig mange av de som også er med da, på å spise opp matenbevegelsen. Og det er jo det som er så fint. At da begynner faktisk forbrukerne, de gir beskjed til han som er i deres lokalbutikk. Her har Barma lovet at de skal gjøre en endring neste år. Så jeg tror ikke de tør å komme i butikken med eple i plastsokker. Men det viser jo bare at vi forbrukerne, vi kan faktisk endre oss. Vi kan få forbrukerne til å spise mindre kjøtt. Vi må bare motivere dem på en positiv måte. Og det er det jeg prøver å gjøre i forhold til dette her med matsvinn. Og så tror jeg det er viktig at butikkene ser også at de må hjelpe kundene til å leve mer miljøvennlig. Altså, de må hjelpe oss i vår hverdag. Gjør det enkelt for meg da, når jeg skal handle epler, i stedet for at jeg skal bruke 300 sånne tynne plastposer hvert eneste år for å handle frukt og grønt. Kan ikke butikkene selge en sånn liten tøypose til meg, eller lære meg hvordan jeg skal sy det? Kan spare utrolig mye plast på det. Mange butikker har nå begynt å prise ned brød, sant? Fordi de vil faktisk redusere svinnet sitt. Nesten alle har nå en sånn brønn, som de kaller det, med nedpriset mat. Men da må vi forbrukere være flinke også til å gå og kjøpe den maten som er der. Og det er vi. Det er jo det som er så gøy. At nå er det sånn at før var det litt pinlig da, å gå og ta denne maten som var nedpriset og legge den på båndet. Nå tar du den maten, legger den på båndet, så står det veldig ofte at det er 40 eller 50% nedpriset. Så kan du liksom gå med litt sånn her høythøvet hod og bare si, hei, jeg er en matredder. Se hva jeg har reddet i dag. Så kommer du hjem, og da har du også hjulpet selvfølgelig denne her butikken, sånn at ikke de må svinne maten, men den blir faktisk spist i stedet for. En oppfordring til dere også, det er å redde de single bananene. Altså, vi kaster rundt 60 000 bananer i Norge hver eneste dag, fordi at folk skal ha en klasse, men de skal kanskje bare ha 4 og ikke 5 på klassen, så da knekker de av den ene. Sånne superenkle ting. Dette er sånn som ungene elsker når vi rundt holder foredrag. Dette er en utrolig enkel matredderoppgave. Men det er viktig for dere også som går på butikken og handler. Helt til slutt, det er jo ikke bare dagligvarebutikkene som endrer seg. Det er på en måte hele verdikjeden som jeg har sagt. Jeg er inne og jobber med hotellkjeden i Bergenske, og det er utrolig kult at de faktisk lager noen egen matredderkampanje. Og som dere ser rundt på mange hoteller også, sant? De er blitt flinke til å merke på buffeten da. Forsyn deg heller 2 ganger, sånn at du faktisk klarer å spise opp maten. Og det er det jeg mener med denne her spise opp maten-bevegelsen også, at vi må informere, og vi må inspirere på en positiv måte. For da har folk lyst til å være med. Og det gjelder både matsvinn, og om vi skal spise mindre kjøtt, og alt det andre. Jeg synes denne her er utrolig fin å avrunde med. Vi skal ikke levere matavfall til avfallsaktøren vår. Og det er en administrerende direktør i en stor dagligvarekjede som har satt seg det som mål. For det dagligvarebutikkene kaster eller leverer til Olav på matsentralen enorme mengder. Hvor mye har du fått inn, Olav? 100 tonn? På 100 dager. Altså, de sier seg selv at det er noe feil i systemet. Det er derfor jeg sier at vi må gå helt på begynnelsen av verdikjeden og se på det. For det er noe som hakkende gale når vi kan kaste, og vi kan egentlig donere så mye mat. Det er fantastisk at denne maten blir reddet hos Olav. Utrolig mange som er sulten, som får glede ut av denne maten. Men det er likevel noe som feiler systemet der.
nullvisjon for kasting av mat, det gir meg håp for fremtiden. Men vi har en lang vei å gå ennå, men vi må motivere positivt hvis vi skal få til en endring. Tusen takk for meg.